Takk. Håper jeg dere har hatt en interessant dag. Bra. Nå skal vi se litt på hva som kommer. Og ja, det er kanskje denne forelesningen her som jeg helst vil ha utvidet og kunnet snakke mest om, for det er det som er fullt i hodet mitt og i mange andres hoder nå som jobber med dette. Men nå kommer det noen sakebiter. Jeg har nok mer på sliden enn det jeg kommer til å si, men det blir jo lagt ut etterpå, sånn at de som har lyst til å da kikke litt nærmere på noen detaljer, kan finne noen mer detaljer der. Jeg skal først snakke litt om noen prosjekter som vi har som vi har gjennomført nå i den perioden hvor vi har jobbet med N13. Et par prosjekter som har gitt ny kunnskap. Skal bare ta veldig kort. Og det første av dem er Fossesprut-prosjektet som Harald Bratteli har hatt ansvaret for. Det andre er Skogdynamikk-prosjektet som Olav Skarpaas har hatt ansvaret for. Og så har vi jo drevet en god del med å sette opp nye generaliserte artslistedata som jeg snakket om her i går, som vi bruker til å kunne regne på hvordan typeinndelingen skal se ut. Og så har vi kontinuerlig forskning på kartleggingsmetodikk som jeg er helt sikker på at Anders Bryn har snakket om. Men jeg skal snakke litt om Fossesprut-prosjektet og Skogdynamikk-prosjektet først. For det vi gjorde da for et par, 3-4 år siden, det var å se på hva er effekten på økologi og artssammensetning av sprut fra foss, for det visste vi ikke så veldig mye om. Så da dro vi her til Avdalsfossen i Årdal og så på hvordan artssammensetningen varierte da fra fossen og så vekk fra fossen da. Og det er sikkert mange som ikke har vært inni her, men det å være inni en sånn fossesprutzone, det er ganske spesielt. Og når man kommer inn der, altså dette her bildet er jo tatt da under vårflommen. Står en og prøver å ta en jordprøve, tror jeg. Jeg hadde nytt regntøy når jeg var der første gangen, og det skulle liksom være sånn som var egentlig tett da. 15 sekunder, og så var støvlene fulle av vann. Altså det er helt ekstremt, og det blåser som om det var kuling på fjellet, på grunn av fossevinden da, som følger med denne spruten. Og da skjønte vi jo at dette er et ekstremt miljø. Så vi målte fosseregn, og vi undersøkte artssammensetning, gjorde ordinasjonsanalyser, og Torbjørn Høytomt og Jon Gunnar Brynjulsrud, de dro da og så på 8 andre fosser og så på artssammensetningen der. Det vi fant ut da, det var at det er utrolig hvor mye det regner av fosseregn i disse zonene. Og da kunne man jo tenkt seg at her blir det våtmark, men det blir det altså ikke. Det blir vått i perioder, men når det ikke er flom, så regner det selvfølgelig ikke så mye. Men vi målte da regnet ut at innerst i denne fosseregnzonen så får bakken 20 ganger så mye nedbør som det vi finner på de stedene i landet hvor det regner mest. Og det er jo, tror man, rundt Ålfotbreen 6000 millimeter. Så vi regnet ut at det var i overkant av 100 000 millimeter nedbør da, som falt der inne. Så da må vi jo forvente at det har en effekt på artssammensetningen. Og det har det selvfølgelig. Så det vi fant ut da var at i stedet for at vi hadde en hovedtype som het fosseeng, som egentlig ikke hadde noen, den var definert av vannsprutintensitet, som da skulle være gradienten som beskriver dette her fossesprutgreiene, så er det jo masse variasjon. Det er en fin sonering fra fossen og så utover i denne fossesprutzonen med avtagende fossesprutintensitet. Så her får vi da faktisk 3 grunntyper i en serie innenfor fosseeng-hovedtypen i N13. Så sånn er det vi har prøvd å bruke de mulighetene vi har hatt til å få ny kunnskap, og dette er ny kunnskap fra dette prosjektet her. Ok. Skogdynamikk-prosjektet som Olav har hatt ansvaret for, det begynte i 2018 med finansiering både fra Miljødirektoratet og Landbruksdirektoratet, fordi at alle er interessert i å prøve å finne ut hvordan vi kan beskrive skogdynamikk på en best mulig måte. Og skogdynamikk, det handler jo om, det er problematikken rundt hvordan skal vi definere gammelskog, naturskog, urskog, altså alle disse begrepene her som går igjen, og som det alltid er diskusjoner rundt. Ikke minst kriteriene for å avgrense disse tingene. Så det var da først og fremst for å få en avklaring av hvordan er det man best kan beskrive de egenskapene ved skogen som handler om skogdynamikk. Men også
Om det behov for å endre typeinndelingen for skog i vid forstand. Og det som gjøres her, det var at vi hadde da en kunnskapsutredning, finne ut hva man faktisk vet, hva som publisert i litteraturen og sånn. Analyserte datasett fra landskogtakseringen og andre datasett som kunne si noen ting om dette. Og så med masse statistiske metoder og masse greier. Og prøvde først og fremst å identifisere sammenhenger mellom artssammensetning i ulike artsgrupper og gradienter i skogstrukturegenskaper. Det betyr jo da om det mye dødved, om det altså, sånne ting som vi kan måle da, vertikal skiktning, forekomst av gamle trær, altså alle sånne ting som har med selve strukturen i skogen å gjøre. Så nå, akkurat i de dagene her, så holder vi på å trekke konklusjonene. Det er kommet en rapport på senhøsten i fjor som oppsummerer alle disse kunnskapsstatusundersøkelsene og noen foreløpige konklusjoner. Og nå holder vi på å trekke de endelige konklusjonene om hvordan skogdynamikken da skal implementeres, beskrives i NIN3. Så vi har gjort masse sånt da. Jeg skal ikke gå i detaljer på akkurat dette her, men det er analyser da samvariasjon mellom ulike egenskaper i skog. Og konklusjonen det er at vi ikke skal ha naturskogsbegrepet i NIN3. Det er et begrep som vi mener at vi ikke trenger. Det kan godt være at noen trenger det. Altså, det kan godt være at forvaltningen trenger det, enten det er forvaltningen fra natursiden eller fra skogsiden. Det kan godt være det, men i NIN så ønsker vi å ha begreper som er basert på observerbare egenskaper, og naturskogsbegrepet er et veldig litt vagt begrep, som egentlig er sikkert et helt greit forvaltningsbegrep, men det er ikke det vi er på jakt etter igjen. Vi skal beskrive hvordan ting er. Og alle disse analysene, de kommer ut med en konklusjon om at vi egentlig trenger 2 variabler for å beskrive, eller kanskje egentlig 3 variabler for å beskrive de egenskapene som har å gjøre med skogdynamikk og i denne naturskogssammenhengen. For det første så trenger vi en variabel som beskriver suksesjonsstadium. Altså hvis skauen blåser ned, eller brenner opp, eller blir hogd, så skjer det en suksesjon, så kommer det ny skog, og da gjennomgår man suksesjonsstadier som man kan beskrive med hogsklasseinndeling eller noe annet, og så på slutten av den så løser dette her bestandene seg opp, og så blir det da en mer naturlig dynamikk med finskala dynamikk eller grovskala dynamikk, eller det er avhengig av mange forhold. Men i hvert fall en suksesjonsgradient trenger vi. Og så trenger vi en gradient i dødvedinnhold. Det er en kjempeviktig egenskap ved skogen. Det vet jo alle som har holdt på med skog. Og da har vi fått vite det gjennom analysene, at den beste måten å fange opp mest mulig av egenskaper knyttet til dødvedstatus for skogen, i en variabel, det er å se på hvor stor andel av den totale mengden ved i skogen, inkludert det som har vært hogd, er det som utgjøres av død ved. Det er en variabel som er veldig lur, for den gir sammenlignbare resultater på tvers av granskog og furuskog og skog på Vestlandet og skog på Østlandet og så videre. Så det er en variabel som vi kan bruke, og som gir sammenlignbare resultater uansett i hva slags type skog vi er. Vi vet jo at det er stor variasjon i produktivitet i skogen, så hvis vi bare måler volumet i seg selv uten å relatere det til noen ting, så kommer det jo selvfølgelig til å bli kjempestor forskjell bare på grunn av sånne ting som egentlig ikke har noe med skogdynamikken i seg selv å gjøre, men som har å gjøre med hvordan betingelsene for vekst i skogen er. Og det er det vi ønsker å få bort. Vi ønsker å få en variabel som kan beskrive skogdynamikktilstanden da. Og da er det altså en dødvedinnhold her. Forholdstallet mellom dødvedvolum og totalt trevolum, det er den variabelen som analysene peker veldig klart på. Og så det er da måten vi anbefaler at dette skal gjøres på i NIN3, disse egenskapene her, og i tillegg, hvis vi da har en skog som er i suksesjon, så må vi jo vite hvorfor den er i suksesjon, så man må beskrive om det var en naturlig
årsak, brann, vindfall, hva som helst, eller om det er en menneskebetinget årsak, hogst, og i så fall hva slags type hogst denne skogen har vært utsatt for. Så disse tingene her til sammen skulle gi et bra bilde av hvordan denne skogens dynamikk nå fungerer. Så har vi en diskusjon hatt lenge om typeinndeling av skog. Og i N1-2 så har vi en type som heter fastmark-skogsmark, T4. Og så har vi en type som heter T38, og det er treplantasje. Og den er sterkt endret, og så er det ikke noe klart endret skogsmarkstype eller skogtype. Og det er jo veldig rart, og det er jo helt opplagt en feil. Det er klart at det er ikke noe sånn enten eller. Enten er det en treplantasje, eller så er det noe som er relativt naturnært. Det er ikke sånn, det er noe imellom der. Og det har vi også drevet og jobbet masse med nå, da, å klare å avgrense, definere hva som skal være kriteriene for å kalle skog for lite endret, klart endret eller sterkt endret. Og det holder vi på å legge legge de aller siste kortene nå. Det er i ferd med å komme på plass, men jeg skal ikke si noe mer om det nå, men selv om jeg skjønner at veldig mange er nysgjerrige på det, så har vi ikke helt konkludert ennå. Vi har nesten konkludert, men jeg vil ikke foregripe de begivenhetene før det er diskutert helt til bunns. Men det kommer altså i N1-3 3 hovedtyper: lite endret, klart endret og sterkt endret skog. Det er bestemt. Ok, nå skal jeg snakke resten av denne forelesningen her om hva som kommer i N1-3. Og det er en grunn til at det ble N1-3. Fordi at nå er jo N1 i bruk. Veldig mange bruker det. Vi får tilbakemeldinger på svakheter, finner kunnskapshull, utviklingsbehov. Det gjorde vi jo for så vidt nesten med en gang N1-2 var publisert i 2015. Men så er det jo sånn at det tar litt tid før man tar inn over seg at det summeres opp til veldig mye. Så i begynnelsen, når vi satte i gang arbeidet med å revidere N1-2 2018, så tenkte vi at vi skulle lage en ny N1-2-punktum-versjon. Og så gikk det ikke så veldig lang tid før vi skjønte at sånn kunne det ikke bli. Vi var faktisk nødt til også å begynne å kikke inn i den teorien og alt dette her. Og da er det veldig mange ting som rører på seg. Og dermed så endte vi opp med at det blir N1-3. Og det betyr jo det at når det er det som er konklusjonen, så blir det store endringer. Det betyr ikke at alt blir endret på, men det betyr at det blir store endringer. Og det vi da har hatt fokus på, og som jeg skal snakke om nå, det er jo da litt om prinsipper og kriterier, det som ligger helt i bånn, hvordan vi lager typer, altså alle reglene for hva som skal få lov å være typer og ikke typer, hvilke typesystemer vi skal ha, og så videre. Så har vi jo i beskrivelsessystemet for N1-2, så har vi disse 10 kildene til variasjon med landformvariasjon og tilstandsvariasjon og sånn. Så nå har vi gjort en jobb, en veldig grundig jobb, på å se på hvordan vi systematiserer naturvariasjon på nytt igjen. Så vi kommer opp med en helt ny måte å inndele, altså systematisere naturvariasjonen på, skal jeg si litt om. Så har vi jo fått mye kritikk for dette begrepet tilstandsvariasjon, som altså er beskrivelse av korttidsvariasjonen. Fordi at det var liksom så mye rart inni der. Det var delvis noen påvirkningsfaktorer, og delvis så var det effekter av påvirkningen, og det var mye rart. Alt det blir gjennomgått på nytt og blir systematisert på nytt nå, jamfør det andre punktet. Så kommer det nye typesystemer, flere helt nye typesystemer for egenskaper som vi ikke har i N1-2 i det hele tatt. Og vi får noe som heter naturkompleks, som har stått på en sånn den oversikten over den grunnleggende oversikten over hvilke typesystemer vi har, så er det en boks for naturkompleks som aldri har vært realisert, men den blir realisert nå. Og så har vi hatt spesielt fokus da på å gjøre noe grunnleggende med det marine og med det arktiske, for det visste vi at var dårlig igjen i N2. Det limniske var også dårlig,
Men da tok vi og publiserte arbeidet fram mot NIN3 som NIN2-3 i fjor. Så der har vi på en måte sluppet det ut, for det var sånn etterspørsel etter, og vi hadde det gryteklart, og da var det ikke noen grunn til å sitte og gnu på det fram til neste høst, eller høsten nå da. Ja, så da kan vi begynne med prinsippene, og da jo spørsmål, har vi klart igjen i N2 å få til noe som så verdinøytralt og etterprøvbart som vi ønsket at det skulle være. Og da det en ting som vi har fått kritikk for hele tiden, og som har vært et stadig tilbakevendende spørsmål, og det denne her vektingen når vi konstruerer typer, denne vektingen med dobbelt så stor vekt til karplanter, moser og lav som til sopp. Det har alltid vært gjenstand for kritikk. Og da det jo spørsmål da, hva skal vi gjøre med det? Og det sa jeg i går, at det har vi jo skrota, så det borte. Så nå det den artsgruppa som har størst variasjon som skal legges vekt på. Så den tabellen her som står i noen av grunnlagsdokumentene for NIN2, den setter vi et stort kryss over, så gjør vi det mye enklere. Så det betyr at nå vi interessert i å rett og slett ta den gruppa av organismer som har den sterkeste responsen målt i endring i artssammensetning på de variablene som vi snakker om. Det en veldig behagelig ting egentlig for oss som driver og jobber med det, for vi slipper da å svare ut ting som vi egentlig ikke har et ordentlig godt svar på. Og så har vi jo jobbet nå ganske mye med å tenke gjennom teorien på nytt igjen, så vi har fått publisert denne artikkelen her da, i løpet av denne tiden vi har jobbet med NIN3. Og det veldig fint, for da har vi en følelse, har ikke bare en følelse, vi har fått en bekreftelse fra det internasjonale fagmiljøet på at det vi har tenkt og det vi har gjort, at det henger på greip, og andre som ikke har vært borti det før, og som har en helt annen bakgrunn fra andre deler av verden, de skjønner at det vi har tenkt ganske lurt da, når det gjelder å systematisere naturvariasjon. Så som jeg vel også sa i går, så har vi da endt opp med prinsipper som i prinsippet kan brukes til å systematisere naturvariasjon overalt. Og det jo denne figuren her som nøkkel der, at vi har biodiversitet, vi har geodiversitet, abiotiske og det biotiske, og så kan vi se på dette sammen, og da får vi det vi kaller for økodiversitet. Og det jo der natursystem og landskapstypesystemene våre ligger i økodiversitetsbolken. Sånn. Så når vi begynner å tenke på den teorien, så finner vi da ganske fort ut at det var en del av de tingene som vi tenkte, og som vi tenkte at var ganske lurt for noen år siden, som ikke så veldig lurt når det kommer til stykket likevel. Og det jo sånn der, når man jobber med teori, så kan den teorien noen ganger bli litt for teoretisk. Og så skal den møte virkeligheten, og så det et eller annet der. Og samtidig så det sånn at mange av disse tingene så opplagt at det helt utrolig irriterende at det ikke tenkt på tidligere. Og en av de tingene dette. For denne figuren her, jeg sikker på at noen av dere som har økologi i fagkretsen har sett denne figuren. Det Noss sin berømte figur 1 fra artikkelen fra 1990, hvor han rett og slett sier at vi kan dekomponere biodiversitet. Biodiversitet, samme som vi snakker om økodiversitet nå. Det ikke bare det biotiske, men all variasjon i sammensetning, struktur og funksjon. Og dette spiste vi egentlig ganske rått når vi lagde NIN1 og lagde NIN2. Og dette hørtes lurt ut, for alle syntes det her var så lurt. Og så begynner vi å tenke ordentlig gjennom. Det egentlig så enkelt? Det det ikke. Det faktisk ikke så enkelt. Definisjon av struktur og sammensetning ser veldig greit ut. Struktur, det den rommelige fordelingen. Sammensetningen hva som finnes og hvor mye det av det. Men når vi begynner å kikke litt nærmere på det, funksjon jo greit, det jo på en måte noe helt annet. Men struktur og sammensetning, det handler på en måte om det observerbare. Funksjon handler jo om det som ligger bak og prosessene. Ja. Sånn. Og det jo struktur. Så her sammensetningen, det vil jo da være hvor mye det men samtidig så vil den sammensetningen være et resultat av at det en ujevn fordeling. Så her har denne eineren i denne enga, den har både en egenskap sammensetning og en egenskap struktur. Og det går egentlig ikke an å skille dem, men det kanskje ikke helt meningen og hensiktsmessig at det skal være et hovedkriterium for å systematisere naturvariasjon.
Ok, så skroter vi det da. Men da må vi begynne å tenke på nytt igjen. Og da begynner dette her å bli ganske komplisert, for da skal vi finne på noe annet i stedet som vi kan bruke til å systematisere naturvariasjon. Dessuten så det jo ikke så lett å skille mellom geodiversitet og biodiversitet heller, som vi egentlig ønsker å gjøre. Hva med fossiler? Koraller. Altså, dette en levende korall, men under den så sitter det masse forsteinet korall. Hva med blåskjell? Skjellbanker av banker av død blåskjell eller død ved. Så det klart at her det ikke noen skarpe grenser mellom bio- og geodiversitet heller. Men det kan vi definere en grense. Men når vi da har brukt noen måneder, ganske mange mennesker, på å diskutere frem og tilbake hvordan vi skal systematisere naturvariasjon, så ender vi opp med ikke de 10 kategoriene som vi hadde, men vi ender opp med det 3 her. Så dette 3 her liksom ryggraden i NiN versjon 3 da, for systematisering av naturvariasjon. Og for å ta fram, dere kan jo ikke se dette her, og det ikke meningen heller, men hovedtrekkene at vi deler i abiotiske, biotiske og økoegenskaper. Det jo liksom den trekantfiguren som jeg viste i stad. Og innenfor hver av disse så definerer vi menneskeskapte og naturgitte egenskaper. Det liksom den første systematiseringen. Og så kan vi jo fortsette å dele her, og så kan vi plukke ut noen deler av 3 her som spesielt, som vi har hatt spesielt fokus på når vi har laget NiN 3. Og da har vi spesielt fokus på den, som da abiotiske naturgitte egenskaper, landformvariasjon. Og det vil jo da si det som heter landformer i NiN versjon 2. Men nå har vi jobbet masse mer med landformer. Fordi at vi mener at det ganske viktig i mange sammenhenger å ha en god beskrivelse av den geomorfologiske variasjonen. Så det det jobbet masse med. Det har vært et av hovedarbeidsområdene nå under revisjonen av NiN. Så det 5 oransje bokser til høyre der. Og det nå 5 bokser, og hver av de boksene kommer til å få et ordentlig typesystem i NiN 3. Det har vi lagd. Og det ser ut til å fungere ganske fint. Så i stedet for bare å ha noen grupper med 100 landformer til sammen, så har vi nå mye mer i detaljer og mye mer systematisert, da vi har prinsipper for hvordan disse typesystemene skal konstrueres og alt mulig sånt nå. Så jeg skal bare ta en liten tur gjennom det her. Landformer i fast fjell og løsmasser, det jo da alt mulig rart fra jettegryter til jordpyramider, som jeg viste i går. Elveløp, dette jo da landforminndeling. Altså her det ikke snakk om hva vi finner av arter og sånn. Det ikke økologi, det geomorfologi. Så her vi på jakt etter å systematisere ulike typer av elveløp basert på de geomorfologiske prosessene, altså de prosessene som lager elveløpet og gir det de egenskapene det har. Og det vil jo da for eksempel først og fremst være elveprosesser, altså fluviale prosesser. Elva som graver på grunn av at den transporterer sedimenter, erosjon, sedimentasjon, alt dette her. Så har med helning å gjøre, og så elveløp med foss vil jo da være en type i elveløpstypeinndelingen. Så har vi innsjøbasseng. Hva det som årsaken til at det vann her? Hva det som har gravd ut det bassenget? Det bre? Det breen som har lagt igjen noen ting som har skapt et basseng? Det en elv som har gravd sånn at det blir et basseng på grunn av det? Det et basseng i overflaten av en isbre? Og så videre. Så her har vi en systematikk for det. Vi har torvmassiv, som da en systematisering av ulike hydromorfologiske myrtyper, basert først og fremst på overflatemønstre som gjenspeiler da de hydrologiske forholdene. Og vi har bremassiv, altså en systematisering av ulike typer av breer. Da. Så det i hvert fall en ting som vi gjør masse av. Og så når man først begynner å tenke, så det ganske mange ting som dukker opp da, som kanskje ikke helt enkelt. Og LKM jo et begrep som utrolig godt innarbeidet nå gjennom NiN. Alle vet hva LKM lokal kompleks miljøvariabel. Men det betyr jo da en variasjon i miljøet.
Men når vi snakker om LKM som brukes til å dele inn hovedtyper, så det jo ikke egentlig bare miljøvariasjon. Da det miljøvariasjon og den variasjonen i artssammensetning som den miljøvariasjonen gir opphav til. Og det egentlig ikke en kompleks miljøvariabel alene. Det det vi kaller for en økoklin, altså en gradient i artssammensetning og miljøforhold. Men gjennom bruken av N1-2 så har det blitt veldig klart at i mange sammenhenger så det behov for å kunne beskrive den lokale komplekse miljøvariabelen i seg selv. Nå det jo sånn at nå kommer jo disse LKM-ene, de kommer på en måte bare inn gjennom typesystemet. Men i N1-3 så kommer alle disse LKM-ene, de kommer til å ligge der som variabler, som gjør at man godt kan kartlegge da kalkinnhold uten å bry seg om hvilke naturtyper det snakk om. Man kan godt avgrense en polygon for kalkinnhold, basistrinn F eller hva det måtte være for noe, på et kart, fordi det ligger en variabel der som heter kalkinnhold. Med en basistrinninndeling som kan brukes direkte i kartlegging uten å måtte gå veien om et typesystem. Og det en av de store prinsipielle forskjellene da mellom N1-2 og N1-3, som man ikke trenger å bry seg om hvis man ikke spesielt interessert i det, men det altså at nå det variabelsystemet som ligger der i bånn. Alle variablene ligger der, og når vi lager et typesystem for natursystem, så bruker vi egentlig bare de variablene til å konstruere typesystem variablene sammen med da kunnskap om variasjon i artssammensetning. Så nå det variabelsystemet som kommer først. Det ikke et beskrivelsessystem av variabler som kan brukes til å si noe mer om typene. Og det prinsipielt det en kjempestor forskjell. Selv om brukeren ikke behøver å legge merke til det i det hele tatt, så for oss som tenker på hva dette egentlig for noe, så det en kjempestor forskjell. Så gjør vi et grep til som jeg tror mange brukere kommer til å like. Her har vi skogsmarka, vi har fast elvebunn, det kalkinnhold, så det vannforstyrrelsesintensitet som tegnet her nå. Vi har jo da en basistrinninndeling med små bokstaver for alle disse LKM-ene. Det skal vi fortsette å ha. Men det vi ikke skal ha, det dette her. Det var en skikkelig tabbe. Det å markere disse hovedtypetilpassede trinnene med tall, som vi måtte slå opp i en tabell for å vite hvilke basistrinn det svarer til, det jo en omvei som helt unødvendig. Jeg skjønner ikke hvorfor vi tenkte det. Det jo altså helt idiotisk og har vært så problematisk når vi skal prøve å forklare dette her. Kalkinnhold, hovedtype tilpasset til trinn 1, så må du gå rundt og huske på da, at det var A, B. Hvorfor kunne du ikke bare kalt det A, B da? Det skal vi gjøre nå. Og da blir det veldig mye lettere, for da kommer vi til å si det hele tiden. Vi kommer til å si at dette her en grunntype. Den definert av kalkinnhold A, B og vannforstyrrelsesintensitet B, C. Og det på en måte det. Det ikke én, vi må ikke huske på om A, B 1, eller om det C, D som 3, eller hvordan dette her Det helt håpløst. Så det setter vi en strek over, og det blir en stor forbedring, både for oss som skal formidle dette her, og for de som skal bruke det. Det jeg helt sikker på. Ok, så har vi typesystemer for økodiversitet. Det jo det vi har nå med natursystem og landskapstype og sånn. Og det blir da senes sånn ut. Her det mange ting som vi kunne laget typer for. Vi kunne jo godt ha laget typer for økoklinene direkte, men vi lager en typesystem for lokale komplekse miljøvariabler og artssammensetningen som de responderer for. Vi gjør ikke sånn som plantesosiologien for eksempel, som bare å ta utgangspunkt i artssammensetningen og så få litt miljø på kjøpet. Vi interessert i å gjøre begge deler på en gang. Vi har landskapstypeinndelingen. Denne grønne boksen det vi kommer til å ha. Vi har livsmediuminndelingen, som jeg har vært så vidt inne på. Den skal vi fortsette å ha. Den går vi gjennom på nytt. Men så det en ting som blir litt nytt, og det at nå blir mark- og bunnsystemer og vannmassesystemer det blir to forskjellige typesystemer. For egentlig så det to forskjellige grunnleggende forutsetninger som ligger til grunn for de typesystemene. Og det her det bare noen prinsipper, det kan vi hoppe over, men grunnen til at vi får to typesystemer, det at det ulike prosesser som ligger til grunn, og det ulike skalaer som aktuelle. For vi sier jo det at natursystem, det lokal kompleks miljøvariasjon. Men når du går ut i havet,
så vil jo en naturtype i havet, definert på grunn av artssammensetningen, vil jo være en kjempestor vannmasse. Vi kan ikke snakke om lokale, komplekse miljøvariabler da. Så vi må ha med regional variasjon også, som en forutsetning for typeinndelingen av vannmassesystemer. Og dermed så blir det sånn. Det blir to separate natursysteminndelinger. En for mark- og bunnsystemer, og en for vannmassesystemer. Med hovedtypegrupper og sånn. Så igjen så dette her noe som ligger bak i ryggraden, og som de som skal bruke det ikke nødvendigvis trenger å bry seg så mye om. Men det noe sånn det Ok. Ja, den har jeg bare sagt før. Den har sneket seg inn 2 ganger. Den hopper vi over. Men så det jo sånn at vi har også gått gjennom de kriteriene som skal brukes for å gjøre selve typeinndelingen, konstruere typer, også på natursystemnivå. Så skal jeg gi noen smakebiter på hva det betyr. At vi har fått noen nye kriterier, og at vi har gått gjennom selve typeinndelingen av natursystemet på nytt. Og vi har et nytt prinsipp nå, som sier at hvis vi har mangelfullt kunnskapsgrunnlag, så skal vi ikke gjøre noen endringer. Og det jo fint for brukerne, så vi ikke får et mer ustabilt system enn det som nødvendig, for det det jo ingen som ønsker. Men vi har også noen andre nye kriterier, og dette her noe som har ligget der bak, men som vi ikke har skrevet ut. Men det at helt grunnleggende forskjellige typer substrater som i forskjellige livsbetingelser skal gi opphav til ulike hovedtyper. Altså en underkategoriinndeling av disse prosesskategoriene. Og det betyr jo da for eksempel at her, når vi ser på denne rasmarka, så det 3 forskjellige fastmarks sånne underkategorier. Og det da nakent fast substrat, løst mineralsubstrat, sånn som i steinerløsa her, og stabilisert jorddekt mark, som noe som har en stabil vegetasjon på. De 3 forskjellige typene av substrater, de vil ha så forskjellig artssammensetning og så forskjellige økologiske forhold, at vi kan like gjerne si at de skal tilhøre ulike hovedtyper. Så har vi gjort det. Og i våtmarksystemer så blir det tilsvarende at der skal torvproduserende våtmark og ikke-torvproduserende våtmark skilles på hovedtypenivå. Og det gir jo mening for eksempel i en klimasammenheng, hvor vi vet at torvas evne til å lagre karbon en egenskap som kjempeviktig økologisk. Så da betyr det for eksempel at V4, grunnkilde, eller kaldkilde, kommer til å bli delt nå i en torvmarkskilde og en grunnkilde hovedtype på grunn av dette kriteriet her. Ja, så har vi seminaturlige systemer da, og der har vi fått en ny kriterium her som sier at ny seminaturlig mark, som altså ikke har en historisk dybde, men som har ellers mange egenskaper som sånn, klart endret, i klart endret kategorien, hvor vi kan kjenne igjen de grunnleggende økologiske egenskapene med kalkinnhold og sånn, men hvor vi også har en sterkt menneskepreg, sånn som den hogstflata der, som sikkert har vært en beitemark langt tilbake, og så har det blitt plantet med trær, og så har det blitt hogd, og så det nå en ny eng med seminaturlig preg, at den skal skilles da fra en seminaturlig eng som har vært en slåtteeng i 250 år, og som har en lang hevdhistorie. For det har med sopp å gjøre, det har med mange plantearter å gjøre, som da trenger lang tid på å etablere seg på sånne steder, så det noen grunnleggende økologiske forskjeller. Sterkt endrede natursystemer som oppstår fra ulike hovedtypegrupper skal tilordnes ulike hovedtyper, så det som i dag heter T36, som omfatter både den tørrlagte innsjøbunnen der og den drenerte våtmarka, det blir nå 2 ulike hovedtyper av fastmarkssystemer, og det gir jo umiddelbart mening når vi ser hvor forskjellige de Ja, og så skal vi flytte litt rundt på ting da, og vi skal ha nye koder og sånn. Så denne her alpine grasmarka her, den mellomalpine grasmarka, den vil nå få status som normal variasjon i mellomalpin bioklimatisk zone, og da må den da flyttes. Og her kommer det til å skje at vi får nye koder på alle typer. Vi får et nytt kodesystem, og det må vi ha, for ellers så blir det helt kaos. For hvis vi nå ser det ut som vi får 51, det vel hovedtyper på fastmarksystemer, og hvis vi nå skulle rett og slett tatt og nummerert dem fra 1 til 51 på nytt, så ville alle kodene se like ut, men alle typene ville fått nye koder. Så da ville T4 betyde noe annet, og T5 betyde noe annet og sånn, det går ikke.
Så da kunne vi like gjerne ta og lage et nytt kodesystem, sånn at vi ser med en gang hva som er N1.2 og hva som er N1.3-koder, bare ved å se på selve koden. Og da kommer kodene på natursystemtypen, hovedtypene, til å være sånn at den første bokstaven, hovedtypegruppebokstaven, den beholder vi. Den andre bokstaven, den gir oss prosesskategori, som jeg snakket om i går. Og dette her er da oversikten over prosesskategorier fra A til O. De har også stor bokstav, og den følger da etter hovedtypegruppekoden. Så nå vil skogsmarkstypen, som er T4 i dag, den vil hete TB01, for det er den første typen i prosesskategori B innenfor hovedtypegruppe fastmarksystemer. Så det er et system som absolutt skulle være forståelig. Samtidig så har det den pedagogiske fordelen at koden også forteller noen ting om hva det er som egentlig er de viktigste økologiske egenskapene ved den typen, altså gitt av den prosesskategorien. Så får vi noen nye hovedtyper som vi ikke har hatt med før. Og det er delvis fordi vi ikke har hatt kunnskap om det, og delvis fordi at vi kanskje ikke har tenkt langt nok og fått inn nok opplysninger. Så vi får med en ny hovedtype som heter flomskredmark. Vi endrer på en regel som sier at i dag, N1.2, sier at områder som har et preg av å være seminaturlig, men som egentlig er betinget av naturlige dyrs aktiviteter, for eksempel beiting, skal være seminaturlig. Det heter det N1.2, og det var et spørsmål om her i går. Men sånn skal vi ikke ha det, for det er forskjell på hva mennesker gjør og hva naturen ordner selv. Så det kriteriet der for hovedtype definisjon som vi har i N1.2, det skroter vi. Så det betyr at når vi får noe som ser ut som dette her, så er betinget da av intensivt regnbeite på Svalbard. Det er jo ikke tamrein, det er villrein. Så blir dette her en egen hovedtype for naturlig beitebetinget eng. Så har vi noe som heter fugleeng og fugletopp i dag, men disse fugletoppene, som er sånne små hauger som vi kan finne noen steder langs med kysten, hvor det sitter fugl, de sitter og kikker ut, og så har de med seg et skjell som de har plukket, og litt andre ting, kanskje en fisk eller noe sånt. Og så spiser de opp det som er spiselig, og så blir resten bare liggende der, og over tid så bygges det opp en sånn liten topp. Og det har en artssammensetning som ikke ligner på noe annet, så vi må lage en egen hovedtype for det. Det er noe helt annet enn den fuglefjellenga. Så den får vi som en ny ting, og så er det noe som mange har snakket om, at det er jo skogsmark på nedbørsmyr. Hvorfor har vi ikke da en nedbørsmyr-skogsmarkstype? Jo, det skal vi ha, så det kommer også nå i N1 versjon 3 da. Og så får vi noe rart her som langvarig overstrømt flommark er også noe som heter, som ikke har et vanlig flomregime, men som blir noen sånne rare engpregete ting. Dette er fra Gardermosletta, hvor det finnes en del sånt nå. Det finnes noen andre steder også. Så det er noe som er nytt, men så er det noe som blir borte. Mosetundra T8 blir borte. Det er en litt spesiell utforming av denne alpine grassmarka. Det er kalkrikt, og det er en tendens til å få dannet fastmarkstorv, men ellers så er det arktisk alpin grassmark. Arktisk steppe forsvinner. Dette er rett og slett, det er veldig kalkrikt. Det er enda mye mer kalkrikt enn det er der hvor det er kalkrikt her på fastlandet. Men det er egentlig ikke noe annet enn det at det er bare mer kalkrikt, så du får en oppadgående strøm av vann når det er et veldig kontinentalt klima. Så det ordner vi med å legge til et nytt trinn J på kalkinnholdsgradienten. Så har vi fått beskrevet det. Så da passer den inn der, og så blir det en hovedtype mindre. Breforland har vi som en egen hovedtype nå. Men her har vi kommet til det at vi skal samle alle disse forskjellige utformingene av nakne løsmasser. Det finnes mange av dem, og det finnes blant annet her i Breforland, men det finnes mange andre varianter av det også. Ikke minst på Svalbard, og de går da i en egen hovedtype som heter TG01, nakne løsmasser, som har mange grunntyper for disse forskjellige ulike opphavene som disse nakne løsmassene kan ha. Blant annet polarørken T28 som havner inn i samme greia. Det er fin grusmark på Svalbard med minimalt med vegetasjon. Så er det sånn at vi har analysert nye GAD-datasett. Blant annet så har vi fått basistrinndelte GAD-datasett for skogsmark, både for karplante, moser og lav, og for sopp. Og det er skummelt, ikke sant? For dette er jo den delen av systemet som brukes aller mest.
Og vi har regnet, og da det jo sånn at vi trenger ikke å like det resultatet vi får, men vi må ta det resultatet vi får, og så må vi akseptere det. Og da viser det seg det at det mindre variasjon langs kalkinnholdsgradienten enn det vi trodde, både for sopp og for karplanter og moser og lav. Så kalkinnholdsgradienten den har ikke mer variasjon enn til 3 trinn. Og det passer egentlig veldig bra med mange av de tilbakemeldingene vi har fått fra brukerne, fordi at det å skille mellom disse, skille i toppen her, i det kalkrike, det vanskelig, mange synes det veldig vanskelig å finne ut hva det egentlig vi skal bruke til å skille mellom kalkskog og lågurtskog og kalklågurtskog. Nå blir det da slått sammen 3 trinn til 2 i toppen av den kalkinnholdsgradienten. Det det analysene sier, og det passer for så vidt bra med de tilbakemeldingene vi har fått også på hvor lett det å gjøre dette i praksis. Så har vi fått en annen tilbakemelding som vi også bekrefter at riktig, og det at særlig på Vestlandet og i oseaniske områder så finner vi fuktmark som veldig distinkt, som får innslag av myrarter og som fortjener å være egne grunntyper, både innenfor skogsmarkstypen, men også innenfor åpen mark, innenfor fjellhei, innenfor mange typer. Da overstyrer fuktigheten, den overstyrer da variasjonen langs uttørkingsfaregradienten i midten av den uttørkingsfaregradienten, så vi får egentlig en serie der i midten av 3 typer betinget av vannmetning, som fuktmark, rett og slett. Grunnlendt fuktmark med skog på. Som ikke våtmark, som fastmark, men som likevel så distinkt i artssammensetningen at vi ikke kan se bort fra det. Og igjen så går det på det kriteriet at det i landene hvor vi har den største variasjonen, det det vi skal legge til grunn, og det gjør vi jo her nå. Så nå har vi tatt de innspillene vi har fått fra folk på Vestlandet som har klaget på dette her i mange omganger, og så har vi gjort det vi helt sikre på nå at det riktig. Det ikke noe kildevannspåvirkning i det vannet som fôrer denne grunnlendte marka med fuktighet. Men når vi oppe i det venstre hjørnet i dette diagrammet her, så vil det vannet som da med å gjøre at det blir friskt og kalkrikt og fuktig, det vil jo da være det kildevannspåvirkede vannet. Så oppe i hjørnet der, i de mørkeblå feltene, så har vi kildevannspåvirkningen fortsatt som vi har igjen i en versjon 2. Men nå det vannmetning som den grunnleggende betingende variabelen som vi bruker til å definere disse blå grunntypene. Så vi ender da opp med 12, 4 pluss 3 der oppe, pluss 3 ganger 2 der nede. Så vi får 18 grunntyper nå i skogsmarks hovedtypen i N1-tre. Så skal jeg helt til slutt si bare et par ord om naturkompleksnivået. Jeg strekker vel litt på tida igjen, men jeg har bare et par minutter igjen. Vi gjør det veldig kort. For det noe som har vært etterspurt. Hva med altså når vi løfter blikket litt og skal se på naturvariasjon med et litt landskapsperspektiv, men ikke så stort landskapsperspektiv at vi får landskapstypeinndelingen, men altså se på økologi på en litt større skala enn de enkelte natursystemene. Så det har vi holdt på med å diskutere, det jo den boksen her da. Hvordan skal vi definere det, hvordan skal vi eventuelt avgrense og kartlegge det? Og da har vi jo hele tiden tenkt at dette her må være områder da, som har en eller annen felles nevner, en felles prosess eller et eller annet sånt noe, som skal utgjøre disse naturkompleksene. Nå vet vi jo at når det gjelder natursystem, så det jo lokale miljøvariabler, som gir opphav til en variasjon i artssammensetningen, og da får vi økologisk strukturerende prosesser på kjøpet. Og så har vi tenkt, hva parallellen på naturkompleks? Vel, da har vi dette her igjen, lokale miljøvariabler som uttrykk for en basal økologisk prosess, og så blir det sammensetning av naturtyper, som blir da den egenskapen som vi kan se på når vi kommer opp på dette naturkompleksnivået, altså komplekser av natursystemer. Og da får vi med oss en basal økologisk prosess som ligger der i bunn og gjør at vi får denne sammensetningen av natursystemer. Og det vi da prøver å lage et system for her nå. Og vi kan egentlig tenke oss 2 sånne prinsipielt forskjellige typer av naturkompleks.
hvor vi egentlig har en landform, en erveløp eller en torvmarksform som har en spesiell effekt på miljøet, eller at vi har rett og slett en funksjonell økologisk prosess, for eksempel da det raset som skjer nedover en sånn li. Nå har vi jo disse nye typeinndelingene av de geomorfologiske, altså landformtingene, som fanger opp det første, og det det andre som vi da ender opp med å lage en naturkompleksindeling for, og vi har kriterier for det og sånn. Og det vi gjør da, det at da har vi en basal prosess her, det den massetransporten som skjer nedover denne skråningen. Og alt det som påvirkes av den massetransporten vil jo da utgjøre et naturkompleks. Så her får vi da et sånt rasmarkskompleks her. Og det må jo ha med seg både stupet øverst, og det må ha med seg alle de ulike naturtypene som inngår i denne taluskjeilen da. Så det jo sånn vi tenker oss at dette naturkompleksbegrepet skal brukes, og da identifiserer vi noe sånt som 15 forskjellige typer av naturkompleks da, som har dette her med en definerende natursystemtype, en basal prosess og en sammensetning av flere naturtyper som betinget av den samme prosessen. Ja, så det her jo sånn vi har kommet langt vi har kommet nå, og så vi jo aldri ferdig. Det vil si, vi får jo håpe at det kommer til å dukke opp mer kunnskap, og NiN står klar til å fange opp den kunnskapen som kommer. NiN versjon 3, innholdet der låst, det ble låst til nyttår. Det vi sitter og gjør nå, det å dokumentere dette. Og allerede nå så begynner arbeidet med å samle opp kunnskap som kommer, som vi ikke har fanget opp i NiN versjon 3, som skal lagres og tas vare på til det kommer nye versjoner. Og det som skal skje nå, det at det skal publiseres 16. november 2023, altså NiN 3. Og da kommer det på nettsidene til Artsdatabanken, det hovedpubliseringskanalen for NiN 3, kommer til å være de nye nettsidene til Artsdatabanken. Og der skal det ligge tilrettelagt veiledermateriell for kartlegging, beskrivelser og hovedtypeskiller for natursystemnivået og tilrettelagt artslistedatasett. Det det vi har planer om, og så kommer det mer etter hvert. For her kan vi jo også fortsette å beskrive dette her i så stor detalj at det nok arbeid til så mange som samfunnet villig til å betale for i så lang tid som helst. Vi blir aldri ferdig. Og så holder vi på å lage NiN-boka. Den blir nok ikke ferdig helt til lanseringsdatoen, men meningen da at det skal være en lærebok for bachelornivå og for alle brukere som har behov for å få samlet innenfor en perm en oversikt over NiN-systemet og også en oversikt over økologien i norsk natur. Så det jobber vi også med. Ja, det var vel det.